Ja, Tommy. Første seieren. Første seieren. Første kampen på elver i seriespill av laget. Veldig bra. Vi har jo egentlig trent for nier i vinter, men vi skulle visst spille elver allikevel. Så det var bra. Første kvarteret spiller vi kjempegodt. Triller ballen og står så høyt som vi har tenkt og følger planen. Og så misser vi litt på siste halvtime. Det var ikke så veldig bra. Og de kommer inn i kampen. Og de rundspiller oss egentlig. Vi kunne hatt fire mål imot oss ganske fort der. Og så strammer vi litt opp i pausa. Og går tilbake til sånn som vi hadde planlagt. Og begynner å spille ballen igjen. Og da belønnes vi med to frisparksmål. Det var ikke... Vi kunne hatt flere spillmål. Jeg skulle helst hatt det i stedet for frisparksmål, men dødball er bra det. Men alt i alt så er jeg veldig, veldig godt fornøyd. Det må jeg si. Ja. Det var det første kamp. Ja. Gratulerer med 3 poeng. Takk. Bra åpning. Det var det. Ja.